Hei alle sammen, og velkommen tilbake til en ny video hos meg! No shit da, Britt. Is this the only lighting? Jeg føler aldri blir fornøyd med det jævla lyset. Er ikke dette bra nok da? Nå ser dere hele stua mi her med litt sånn rot og hei og hopp, men det får bare gå. I dag så har jeg i hvert fall en ny junkyard haul, og det her blir en god gammeldags junkyard haul med stasjonærbilen min. En god gammeldags unboxing. Jeg tenker at vi bare begynner, men først så er det en rabattkode jeg vil dele med dere, som er AmalieO20, for 20% rabatt hos junkyard. Det kjøper over 500 kroner, gjelder ikke kampanjer, deals eller salg. Da hopper vi rett i den. Men først, hvis ikke du abonnerer på kanalen min, og du ser på videoene mine og synes de er bra og alt sånt der, trykk på abonner-knappen og gjerne bjella ved siden av, så er du med i Olsenbanden. Ok, nice. Vi starter med den første tingen jeg ser, så... det var den her, ja. Den her er fra Junkers eget merke, og er en joggebukse med sånn rake bein. Sånn dritdigg joggebukse, liksom. Som har sinnssykt deilig kosestoff inni seg. Men jeg likte så godt at den var sånn i beina, liksom. For det har jeg aldri hatt før, og det føler jeg liksom kanskje er litt sånn exclusive, like something I wouldn't wear normally. Ja, så da tenkte jeg at den her var jo superkul å prøve, og den her har jeg i ekstra small. Den her blir sikkert sykt kul å style også, bare sånn, ikke bare for å være hjemme og chille, men liksom å style den kult. Så det håper jeg at jeg skal få til, hvertfall. Så går vi over til neste ting, og det er noe lilla. Åh, det er en sånn supersøt, sånn liten sånn t-skjorte med sånn frynser på her ute. Og her nede, en sånn liten sånn t-skjorte man tenker at 6-åringer har på seg. Sånn som jeg brukte når jeg var sånn 6 år gammel. Sånn t-skjorte er det, på en måte. Med en sånn liten engel. Det ser ut som et glansbilde som jeg hadde når jeg var liten. Bortsett fra den engelen har på seg solbriller og drikker noe øl. Jeg vet ikke helt. Men den var i hvert fall dritkul, veldig simpel. What's this? Aha! Jeg har lenge ønsket meg en zip-hettegenser som er litt sånn cropped på en måte. Sånn, fordi jeg føler at hvis jeg har hettegenser så er det bare sånn hettegenser. En hoodie liksom, det er ikke noe zip på den. Så da bestilte jeg den her fra Nike, som er bare svart. Men så har den en zip her, som man kan åpne opp og vise liksom litt enten hud eller singleten du har på under, eller jeg vet ikke. Og jeg vet jo at Nike hettegensere er jo sykt bra kvalitet, og de er liksom, de er bare kjempebra. Den her tok jeg i small. Ja, nei, den var dritkul. Den her, altså sånne ting som det her går også an å style veldig kult, synes jeg da. So, like, I don't know. Ok, we continue. Ok, det her er en annen ting fra Junkers eget merke, og det er bare en sånn super deilig kosegenser. Jeg tenkte at den her kunne jeg liksom bruke å sove i og sånt, for den er så... Den minner meg bare om å sove, på en måte. Den her tok jeg small. Det er en sånn baggy, tynn genser med knapper foran her. Den har litt sånn her gjennomsiktig stoff, på en måte. Og en helt plain, vanlig genser som man også kan bruke til mye kult. Men jeg tenkte at det her er en perfekt kosegenser. Og den her tok jeg i small, ja. Blått! Oh my god! Ok, så det her er en cardigan fra Junkyard sitt eget merke igjen. Den her har jeg i small. Og Jeg elsker sånne her cardigans, som, eller cardigans, eller whatever you wanna call it, som er litt cropped, og så har den knapper i midten. Altså, det er så trendy og så kult, for du kan ha den locked, eller så kan du ha den åpen, og det her var skikkelig godt stoff. Det kjennes ut som at det er ull i det. Er det det? Den heter i hvert fall What the Fluff. Jeg vet ikke om det faktisk er ull i den, men det er i hvert fall, den er veldig sånn stretchy og god og varm. Tjukk cardigan, liksom, som funker kjempebra nå på høsten. Altså, jeg har ikke noe annet å si enn at den her var dritkul, og jeg elsker blått, og jeg gleder meg til å bruke den, så jeg ble overrasket på en positiv måte, for jeg trodde stoffet skulle være sånn, skjønner du hva med, sånn tynt, sånn som det har vært. Her har jeg en turtleneck genser fra Nike, i størrelsen ekstra small, og den har en turtleneck hvor det står Nike der, i løkkeskrift, sånn. Og så er den har sånne frynser nederst, frynser her, og den her tenkte jeg sånn, ja, den er kul i seg selv, men tenk hvor
kul den hadde vært med liksom under en hettegenser eller under en crewneck eller et eller annet hvor liksom den Nike-greiene her syntes og den sykt kule crewneck. Nei, turtleneck her, oh my god. Can I talk? Og så er den sånn ribba. Nei, ikke noe veldig stretchy fikk jeg inntrykk av. Litt, men sånn litt sånn stivt stoff på en måte. Men det var veldig kul. Gleder meg til å også style den. Jeg bestilte meg et sånt tennisskjørt fra Nike i 34, 36, nei, det ser i hvert fall sånn her ut, og det er sånn grønnblått-aktig, og så er det sånn her tennisskjørt, og det jeg tenkte med det her er det at det er sykt mange, eller jeg har sett sykt fine jenter i tennisskjørt med en skjorte over og sånn vest over der igjen, og det er så kult. Herregud, så kult, så jeg gleder meg til å bruke det også, men nå er det jo høst, så jeg vet ikke hvor mye jeg får brukt tennisskjørt, men you get it. You get the drill. Så har jeg bestilt en sånn svart skjorte. Bare en helt vanlig sånn oversized svart short here. Svart skjorte. Egentlig planen med den her var å bruke det sånn som jeg nettopp forklarte det, eller bare åpne den opp og liksom gå med den sånn, skjønner du? Vanskelig å forklare, men liksom bruke det som en skjorte. Det er vanskelig å forklare, ass, men den er i hvert fall helt svart fra Junkyards eget merke i størrelsen small. Dere vet hva dere kan bruke skjorter til. Det er ekstremt mye forskjellig, så må jeg forklare noen? Nei. Neste ting. Så jeg elsket jo den forrige oversized genseren jeg bestilte fra Junkyard i min forrige haul. Den som er sånn tie-dye-ish-aktig med noe skrift. De hadde den i hvert fall i lilla også, bare med et annet print og sånt. Men jeg elsket generelt bare genseren så sykt godt at jeg måtte bestille den her også. Og den her er sinnssykt oversized, bare sånn at det er sagt. Og den her tok jeg nå i small, som jeg hadde sist også. Den har bare sykt fin lilla farge. Jeg elsker den lilla fargen her. Så den sykt store armer. Den sitter bra her, og så er den svær her også. Så man kan på en måte bruke den, enten putte den opp i buksa, eller bare la den henge ned. Og jeg synes sånne her er sykt kule. De er veldig basic, veldig koselige. Altså, man kan jo bare chille i den også. Men, I don't know, I just like big sweaters a lot. Så her har jeg en skjorte fra Levi's. Og det her er relaxed shirt i størrelsen medium. Den er litt cropped, skjønner dere. Derfor vil jeg ha den litt sånn oversized. Og det er en sånn slags flanellskjorte-aktig ting, bare at det er ikke den tradisjonelle stilen på det. Det er liksom, den er litt cropped på en måte, som du ser. Hvis dere ser det da. Og det her er bare sykt deilig å bare slenge på seg, eller ha på utenpå en sånn cropped top, eller en cropped t-skjorte, eller whatever. Liksom putte på bare den her over. Med en sånn baggy-bukse. Jeg elsker det i hvert fall. Jeg synes det er dritfett. Og så har jeg bestilt en svær cardigan igjen. En sånn annen cardigan. Som bare er sykt sånn stor og deilig. Og bare liksom, hallo! Og bare slenge på seg den utenpå som en sånn slags jakke med en, jeg tenkte sånn beige baggy bukse. Og en sånn stram genser. Eller en slack t-skjorte. Altså, hvor kult er ikke det? Like, how cool is it? Og den her er sykt myk og deilig. Altså, og varm. Herregud. Og denne tok jeg størrelsen small. Nei, jeg bare elsker stilen på denne. Og denne skal jeg absolutt ta med til Oslo i dag. Og ha med meg. Fordi fyttegrisen er så fin. Og deilig. Og bare høst, liksom. Høst. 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 Her har jeg bestilt en bomber jacket til hans Ivar. Og det er bare en svart bomber jacket. Så jeg åpner den ikke opp. Men han bestilte den i medium. Altså, det har vært favorittjakka han siden de siste tre årene, liksom. Så han fortjente en ny. For den han hadde fra før, jeg var i ekstra small. Han har vokst litt på det. Det er bare en helt plain svart bomber jacket. Så han elsker det og kommer aldri til å gå lei av det, tror jeg. Ok, jeg ser noen sånn leather-aktig ting. Ok. Dette er vegansk skinn. Så det er ikke noe dyre skinn det her. Og det er en sykt kul skinnjakke ting. En sånn oversized skinnjakke med en hette. Altså, jeg har jo blitt helt dilla på skinn, eller skinn, sånn skinnting. Fake skinn. Jakker og kåper og alt. Altså, jeg elsker det. Jeg synes det er så sinnssykt fett og så sykt kult å liksom pulle opp i. Og det bare klær alle hårfarger og bare alt. Så jeg måtte jo selvfølgelig skaffe meg en til. Og den her ser
ser dritfet ut. Den funker sikkert bra ja, når det regner også. Vet ikke. Den her har jeg i small. Og så har den sånn knapper sånn. Så er den bare sånn oversized skinnjakke med hette. Men jeg synes det var litt kult da. Litt annerledes når den hette på. Og så bestilte jeg meg en hvit crewneck fra Sweet Skateboards. Hvor det står peace på bare. Det står bare peace. Jeg synes det var veldig simpelt og veldig enkelt. Hvitt er jo veldig fint å ha som crewnecks. Altså, det blir jo kanskje mest eller fortest møkkete, men det ser også veldig bra ut. Jeg synes grått, svart og hvitt i crewnecks er perfekt, for det passer til alt. Den her har jeg i small. Det ser som at den er, altså, den er sånn oversized for størrelsen sin, som er sykt deilig. Sykt svære armer. Altså, nei, shit, det her likte jeg. Crewnecks er jo alltid en favoritt. Det er jo ting jeg er veldig glad i. Og den her er, har også sykt deilig pusestoff, og er liksom bare sykt nice, liksom. Ok, nå nærmer vi oss slutten. Men jeg har én ting her, som er en sånn lang, det er vel en genserkjole, men man kan jo selvfølgelig bruke det som en genser også, bare stappe ned i buksa og ja, sånn som man pleier liksom. Men jeg tenkte at den her er jo sykt fin å sove i, bruke som en sånn koseting. Sånn her er fra Junkers, jeg kan merke det nå, har sånn tie-dye i sånne rosa og oransje farger. Og jeg tenkte at den her var fin til å sove i, bruke som en sånn nattkjole liksom. Den er også sykt kul til sykt mye annet, men jeg tenkte når jeg bestilte den at den her blir fin til nattkjole. Så har vi siste tingen oppi her, og det er den sykt fancy tingen her. Og det her er en svær, dritkul t-skjorte. Altså, sjekk det printet her. What the fuck? Så den her er fra Pleasures, og jeg elsker jo Pleasures. Det er jo et av mine favorittmerker på Junkyard. Pleasures og Butter Goods. Så den her har jeg i størrelsen large, for jeg tenkte at jeg ville ha den litt stor. Den er gul, og så har den sånn her mønster. Altså, nei, det printet her er råfett. Jeg elsker det. Åh, herregud. Så det her var de klærne jeg plukket meg ut fra Junkyard den måneden her. Og hvis dere husker å bruke rabattkoden min AmalieO20, så får dere 20% rabatt hos Junkyard. Så ellers enn det så håper jeg dere likte videoen. Altså, jeg er jo superfornøyd hver gang. Det er jo julaften hver gang jeg får en pakke fra Junkyard. Altså, liksom, det forklarer jo litt. På en måte. Så håper jeg dere likte videoen, og hvis dere likte videoen, så er det bare å gi den en thumbs up og abonner på kanalen hvis dere liker videoen mine. Og så snakkes vi i min neste video. Ha det!